8 bi. Der er det mer regnerekkefølge. Jeg har fortsatt rekkefølgen notert her borte. Parentes, potens, ganger, deler og pluss, minus. Parentes først. Så da er det det inni parentesen her, jeg skal regne ut først. Da tar jeg på bilbeltet først her og så regner jeg ut. Og da er det pluss, og så er det potens. Da er det potensen før pluss. To i tredje, det blir åtte pluss og Så er det bare å skrive opp igjen resten her, for det skal vi ikke rekne ut helt ennå. Fortsette inn i parentesen først. Dette blir tolv. Gange tre her. Sånn. Da er jeg ferdig å rekne ut inn i parentesen. Neste steg da, som vi ser her borte, potensa. Fire i andre, det er 16, minus Og da er det lov å ta ganginga her i samme slengen, på samme linja. Tre ganger tolv, det er 36. 16 minus 36 Minus 20. To strekk. Og oh, så er vi fornøyde.